Her på Bleik har jo godværet slått til. Bakgrunnen for at vi er at det pågår en stor jammetest i 2024. Kystverket her sammen med sin samarbeidspartner AD Navigation, der vi gjennom et innovativ anskaffelse har laget en prototype på en sensor som statslosene tar med ombord på fartøyet. Bakgrunnen for det at GNSS-signalet som vi alle bruker for å få posisjon, er sårbart. Det blir vist her på jammetesten, og vi tester ut prototypen for å gjøre den mer robust og tåle den type jamming og spoofing. Innovasjonspartnerskapet med Kystverket har vært veldig fruktbart for oss, og det at disse midlene er tilgjengeliggjort gjør at vi kan bore i en problemstilling som er komplisert. Og vi får flere og flere eksempler på der jamming og spoofing har generert situasjoner som kan medføre potensielle fare. Det er jo kjempeviktig for oss som Statens vegvesen at vi får robuste og motstandsdyktige produkter ute i markedet. Her er vi jo så heldige at vi har et godt samarbeid, og i det samarbeidet så har vi også aktører fra leverandørutviklingsprogrammet Loop for å teste sine nye og innovative løsninger.